Er du litt lei deg i dag, Stein? Er du litt lei deg? Ja, lei meg i dag. Hvorfor da? Jeg så lei til alle de kjerskene og alle de universitetene og skolene vi fer på. Hvorfor er det galt, dere? Ja, hva har du gjort da? Hva har du gjort da? Jeg kjøpte opp alle kjerskene i hele Sør-Dakota. Kjøpte du dem? Ja, kjøpte alle universitetene og kjøpte. Så stenger de dem akkurat når vi kommer. Ok. Ja. Så da er ingen som kommer inn da? Nei, ingen som, de stenger dem akkurat den dagen. Ja. Ok, det var lurt. Det var lurt. Ja, hva er det du skal gjøre med meg etterpå? Jeg selgte dem til guiden. Ja, for hun er interessert. Hun er veldig interessert i alt som er med kjerska, skole, universitet og sånn. Ja. Så hun ble veldig glad. Ja, så da ble du glad og hun glad? Hun ble begge to glad da. Ja, det er bra.